Det har jo i kveld vært premiere på en ny komiserie her på NRK, den heter Side om side. Og et av ekteparene spilles da av Pernille Sørensen og Tore Sagen, og de bor altså i dette nabolaget så, som vi skal bli kjent med på lørdagene fremover. Se her, her er noen glimt. Nei! Og når hadde du tenkt å bruke de skoene der? På skolen? Det er hva slags skole du går på? Tøseakademiet? Mamma, hva er tøs? Vet du hva hore er? Hakkespett! Hakkespett, hakkespade! Hva med hakka? Hakke, hakke! Jeg har ikke lyst til å sitte der med masse sånne tynne grynløkadammer på lavkarbo og... Det kommer jo helt sikkert et under eller to. Vi kan prate oss dundrer imellom. Her er Tore og Pernille! Hvorfor kler hverandre? Velkommen! Hei, hei! Så hyggelig! Kjempehyggelig. Der går dere arm i arm. Ja. Ser ut som dere er skapt for hverandre, rett og slett. Gratulerer med premiere. Tusen takk. Tusen takk. Du, denne jobben, Tore Sagen. Mm-hmm. Det å få denne kvinnen som bonuskone, som du da har fått gjennom denne jobben, hvordan har det vært? Ja, det har vært veldig behagelig. Det er jo en ekstra kone hvor jeg kan teste ut litt ting sånn, i forhold. Er det det du holder på med? Altså bare som forsøkskanin, rett og slett. Ja. Og så ser jeg hva som funker, hva som ikke funker, så tar jeg med det som funker hjem. Har vi noen resultater der, eller på ting som har vært utprøvd? Altså... Nei, bare at det går generelt veldig bra hjemme. Ja. For du er jo en relativt nygift mann, står på terskelen av et ekteskap, mens du i serien, så har du vært gift en stund. Nei, vet du, vi er faktisk ikke gift. Bare samboende, altså, ja. Ja. Det kommer aldri, jeg tror ikke det kommer til å skje heller, Nei. Eller gjør det det? Jeg vet ikke, det er fordi sånn, de fikk barn og sånn, så da hvorfor skal man gidde å finne på den gifte greien? Bare mas. Okay. Jeg føler, det føler jeg hjelper veldig etter bryllupet deres, at jeg har vært i det og sett, altså sånn for mine skuespillerevner senere, og har sett det bryllupet Lisbeth, min karakter, aldri kommer til å få, skjønner du? Det kommer aldri til å bli sånn. Nå ser jeg at du ble liksom litt tårevåt, Pernille. Var det en litt følelsesmessig reise å se din TV-ektemann, din TV-mann, gifte seg med en annen? Nei, vet du, det var veldig koselig, men det var bare hyggelig. I tillegg, det som jeg føler er enda flottere, er at jeg har blitt så godt kjent med moren din, og faren din, og fadderen din, og tanta din. Altså, jeg føler at nå kan vi ikke bli bedre kjent, egentlig. Nei, det er sant. Men det, husk på at det er ikke karakterens foreldre. Nei, det er ikke samme. Man må skille her, Pernille. Ja, men jeg kan låne de inn hos meg mentalt, da. Ja. Hvis det hjelper deg skuespillerarbeidet, så absolutt. Ja, men jeg har ikke, altså det er ingen av oss som har hatt teaterhøyskolen på noe som helst slags vits, så et eller annet må vi bruke. Ja. Hvis ikke, så blir det bare ræva, liksom. Så da blander du gjerne levd liv, fiksjon, virkelighet, det ordentlige bryllupet, karakteren din, alltid en deilig salig grøt. Ja. Alt for fjernsynsdrama, kan vi si. Ja. Men altså, denne serien den handler jo da om naboskap. Det å bo tett på hverandre. Og det er jo, altså, tenk på det, det er nesten en sånn valg man tar i livet. Det er jeg en nabo? Altså, er det noe jeg skal være i livet mitt? Du har da flyttet ut litt sånn langt ut i Sørkedalen. Ja. Er det for å slippe naboskap? Er det derfor har du rømt? Nei, egentlig. Jeg kjenner mye bedre enn nabo. Altså, jeg har jo bodd i bygård på Bislett før. Der kjente jeg ingen av naboene. Nå kjenner jeg nesten alle. Selv om det er litt lenger imellom? Ja. Altså, mange av det er sikkert fordi mange av dem bor sånn 4 kilometer lenger inn. Men også fordi at man bor... Altså, i blokk bor du jo på en måte oppå hverandre, så det er sikkert vanskeligere. Altså, du roper ikke så mye fra verandaen og ned til de under. Altså, det er mye lettere når man er rett ved siden av hverandre, og bare henger litt over gjerdet, og så går hvert til sitt. Da. Nettopp horisontal roping er mye lettere enn den nedover ropingen. Lettere. Ja. Mye lettere. Ja, det blir så hardt ovenfra og ned. Særlig ovenfra og ned? Ja. Det blir veldig hardt. Ja. Det blir ikke så mye mykere nedfra opp, for da tror jeg vi bygger en skarpere stemme for å liksom få det opp og rundt. Dette er det sikkert forsket på. Men er du blitt en, hva heter det, sørkedøl? Altså, er du bakt inn i fellesskapet, i naboskapet? Ja, da tror jeg man må ha bodd der veldig, eller ganske mye lenger enn oss. Vi er jo nettopp flyttet dit.
Jeg har hørt rykter om at det er vel en sånn cowboyfest som de har langt inn i. Og da tror jeg du må være sånn tredje generasjon sørkedøl for å få lov til å være med. Så det er som å flytte inn i tv-serien hjem, egentlig. Kjører Amcar og... Ja, men da er det kanskje... De er ikke så langt unna sannheten allikevel. Sier du det? Men, altså, nei, men der tror jeg kanskje... Jeg ikke sikker at vi kommer til å få... Altså, jeg tror ikke vi har nok døla-poeng enda til å få være med. Men kanskje liksom, type min sønn sine barn, da, ikke sant? Får lov når de fyller 18, ikke sant? Ja. Du bor i Lilletøyen Hageby. Det er sånn nydelige små hus med tun imellom. Hvor, ja, nesten det parodiske fint, egentlig. Ja. Hvor høy naboidyllfaktor er det hos deg? Det er veldig nabobasert område. Og jeg er jo mer en receiver, for å si det på den måten. Jeg gir veldig lite. Men det er veldig, alle naboene er utrolig hyggelige og gi gaver når det er bursdager, de er veldig sånn flinke. Men jeg selv bare tar imot og gir svingen tilbake. Jeg føler at til slutt så liksom imploderer hele mitt univers, og så legger de bare, så glemmer de meg som nabo. Okay. Men hvorfor kvitterer du ikke tilbake med noe? Ja, for det går veldig på dagsformen, og den har jeg aldri. Og hvis jeg bare, i dag... Går jeg bort og så snakker jeg med... Ja, jeg tør ikke heller. Jeg synes det er vanskelig. Liker du å gjøre naboaktige ting? Sånn, gå bort uten og bare sånn, hei... Ja, i perioden. Nabo. Du er jo bare... Altså, det er jo nabo hele veien. Jeg liker når jeg kan gjøre sånne helt sånn klisjé-nabo-ting. Sånn, gå og låne en kopp sukker, eller sånn. Låne? Er du så bra som sånn. Hvor trenger man egentlig? Ja, men hvis det er så langt i butikken i Sørtøren... Ja, men det tar jo en halvtime å komme til nærmeste butikk. Da er det mye lettere på... Du bor jo ikke på Hardangervidda, eller sånn. Ja, men det føles veldig sånn voksent og ordentlig å gå og låne grønnsaker hos naboen. Ja. Fordi, ikke sant, da kan man være innom litt. Hei, så skjønner de også at man bruker grønnsaker i kostholdet sitt. Du posisjonerer deg som en grønnsaksperson, mener jeg. Nettopp. Kan man komme, og så må man da tilbake igjen og levere, ikke sant? Som også er en sånn ordentlig måte å bare ringe på og si hei, og så gå igjen. Her har du purra de. Og så kan man gå, ikke sant? Leverer man tilbake, venter man ikke til de trenger noe, og så kommer de og låner av deg? Nei, det tror jeg ikke skjer så ofte. At de sier sånn der... Sukker tilbake? Hæ? Eller kommer du tilbake med en kopp sukker? Ja, men det er jo det som er å låne, Tore. At du... Jeg er eiersjuk, jeg vet ikke. Jeg må kjøpe. Her har du veldig mye å lære. Jeg har det, altså. Hva gjør du hvis du trenger en kopp sukker? Jeg går på bunnpris og kjøper sukker. Jeg har jo sukker helt til klokka 11. Og hvis det er etter 11, så får jeg bare kjøre bort på 7-11 og kjøpe sukker der. Sukker, det får du alltid tak i. Innenfor ring 2, i hvert fall. Men jeg mener allikevel at det er en flott måte. En enkelt grunnpremiss. For å åpne en samtale som ikke trenger å vare i evigheter. Man trenger heller ikke å bli... Man kan stå på trappen, ikke sant? Så kan man gå igjen. Ja, det så dette er en verdi i livet ditt? Naboskapet? Ja, rett og slett. Dere, vi skal også snakke litt om det som skal foregå på mandag. Da er det jo nemlig valgdagen. Og NRK har jo selvfølgelig satt sine aller beste menn og kvinner til å dekke den store begivenheten. Og du, Tore? Er en av dem. Sammen med kollegaene i radioresepsjonen så skal du lage valgvake. Ja. Vi skal se reklamen for valgvaka deres, og dere har jo helt tydelig latt dere inspirere av kollegaene i nyhetsavdelingen. Se her. 9. september er det valg i hele landet. Det finnes flere insekter enn det finnes valg i verden. Globalt sett. Om du er hvit, svart, grønn, gul eller rød, din stemme teller. Eller brun. Jeg sier som Winnie Mandela. Bedre føre var enn ettersmær. Ta valget. Ta valget. Ta valget. Du, hva kan vi vente oss? Av radioresepsjonens valgvake? Nei, det er jo virkelig helt utrolig lave skuldre. Helt utrolig lavt kunnskapsnivå. Men det er veldig mye god musikk og analyser som du kanskje ikke får andre steder. Men dere snakker om politikk. Altså, ja, det er jo valgvake.
Ja, ja, vi følger jo med på valget, men vi ser jo på en måte bare på TV-sendinga, og vi har jo ikke hands on, liksom. Så hvem tar seg av analysene? Vi bytter litt historikken. På akkurat det med analysen. Så nå tar du analysen, og så har vi med lytterne, da. De sender inn noen meldinger og stiller kanskje noen spørsmål om valget. Og så har vi med en utegående reporter. Han heter Bjørn Eidsvåg. Han har sitt eget, han har veldig lyst til å ha sitt eget valgbakke. Og så hadde han med seg sendeutstyr hjem til seg. Og da skulle han sitte der og drikke sammen med noen venner og følge med på valget. Og så skulle han på en måte ta tempen der da. Dette blir mange nivåer. Altså, det blir så mye gamle dager. Når du kunne se på TV-bildene, og så hørte du Bjørge Lillelien på radio, ja. Så fikk du det beste av to verdener. Det kan jo være et tips på mandagen da. Se valgsendinga og høre valgvaken. Ja. Med innslag av Bjørn Eidsvåg. Ja. Det tror jeg blir unikt. Ja, det høres fantastisk. Ja, det har aldri blitt gjort før. Alt for godt å være sant. Men dette valget, hvordan forholder du deg til det? Er du en borger som forbereder deg på stortingsvalg? Ja, innimellom. Ja, i perioder. Hvis jeg, altså, jeg følte... Ja, jo, men kirkevalget sist gikk så innmari... altså, der følte jeg virkelig at jeg satt sånn og ikke... Så da fikk jeg da var du ikke forberedt. Nei, overhovedet ikke. Så da gikk jeg såpass inn i meg selv, og så tenkte jeg at nå, Pernille, skal du dykke inn i... Jeg har lest til og med Pensionistpartiets partiprogram alt. Leser du alle partiprogrammene? Ja, så har du gjort det nå. Det er lenge siden sist, da, men det var godt jeg gjorde det. Fordi... Altså, ikke sant? Ja, men jo, men jeg visste jo ikke at for eksempel Pensionistpartiet hadde... Altså sånn gjeninnføring av gravstøtte så høyt opp på listen i forhold til de andre partiene, ikke sant? Det er sånn man får lære da, at noen vil ta vare på meg når jeg dør da. Ja. På en annen måte. Men du, dette er imponerende, altså være så flink pike og gjøre så mye hjemlekse. Det... Ja, men man føler seg jo dust i den bua ellers, og den gardinen, og alt som virker som man er sånn... Ikke si på meg. Snakker du nå om inni i valgkampen? Inni selve boksen. Jeg kommer til å føle meg mindre dust inni den boksen nå, når jeg har lest meg opp litt, ikke sant? Men du har hatt dustefølelser inni valglokalet? Ja, men det er jo ganske sånn tomt og rart, og det sitter igjen med en pult langt borti deg med navnet ditt på en liste. Bare det er kjempeskummelt, synes jeg. Ja. At, du tenker at nå ble jeg avslørt? Ja. Ja, og at det er så hemmelig, at det skal være så at du skal hermetisk lukkes. Jeg har jo til gode å se også noen stå og sniktitte. Det kunne jo vært. Jeg har ikke lyst til å bli igjen og se hva nesten har stemmer. Jeg får også litt lav selvtillit. Jeg tenker sånn, er dere sikre på at dere vil spørre meg? Ja. Er det så lurt? Har jeg tenkt nok på disse tingene? Det kan ofte få dalende selvfølelse inni avlukket. Hvordan har du det? Er du en mann som er høy rank og har selvtillit inne i valglokalet? Jeg helt passer selvtillit i valglokalet, føler jeg. Men jeg synes det er vanskelig å finne ut hvem jeg skal stemme på. Men jeg har jo tatt valgomater, brukt valgomat. Ja, for det er en slags snarvei. Ja. Ja, det gjør ikke du. Du er flink. Jeg har gjort det også. Oh, ja. Du har din egen valgomat med, du. Men jeg tok nemlig NRK sin valgomat. Og ved forrige gang, altså ved fylkestingsvalget, så mente de at jeg burde stemme Pensionistpartiet. Og så tok jeg den igjen, og da mente den at jeg skulle stemme Arbeiderpartiet. Ja, nettopp. Og da tenkte jeg, burde jeg da ta en av de, eller finne det partiet som er sånn cirka midt mellom Arbeiderpartiet og Pensionistpartiet? Som da er... Ja, det er det jeg ikke vet. Ja, det burde jo da en slags tredje valgomattest da. Ja, det er jeg enig i. Ja. Men da er du nesten oppi, altså hvis du må ta liksom ni valgomattest for å finne partiet, da kan du liksom godt lese hele programmet, det er det. Det tar tid. Det er sant. Men egentlig burde du bare ta 10 000 valgomattester, og så ta gjennomsnittet. Ja. Da måtte man ha sluttet å jobbe da, før valg. Ja, gjør det på ettermiddagen da. Ja, etter leggetid liksom, når du har. Det har vært hyggelig å prate med dere. Nå gleder vi oss også til å følge dere i side om side fremover, som pare Frode og... Lisbeth. Nettopp. Takk så langt. Du har ikke noe bedre navn, du. Nei, jeg har ikke noe bedre navn. Nå begynner det sånn der ekteskapelig småkrangling igjen. Tusen takk skal dere ha, begge to. Tusen takk.